støtter meg hver eneste dag, og du får meg til å føle meg som verdens fineste. Og dager der det er liksom... Ja, der du ikke føler deg bra nok, da, og du kanskje bare har lyst til å gi opp, så er du der. Jeg har lyst til å tilbringe resten av livet mitt med deg. Derfor så tenkte jeg at muligheten slår meg bare én gang. Så Bibi, vil du gifte deg med meg? Ja. You're easy to love.